tror jeg er i ferd med å bli betatt av det. Å nei, finnes det en sjans for at du vil ha en som er? For når du ser på meg, så blir jeg mot knærne. Hvordan kan det være feil? Stå på meg og ba meg gå en annen vei, så nei som det. Koko, hva sier du for det? Hva sier du for det? Som ligner på deg. Begynne å bli lei. Dessverre kommer ikke over hvordan du sa nei til meg. Og når du ser på meg, så vi er mo i knærne. Hvordan kan det være feil? Du så på meg og ba meg gå en annen vei, så jeg må finne en som det. Den typen som jeg så for meg, med hvitt kjørt og langt hår, var du en engel. Men du virka så sur når jeg prøvde å prate det. Så jeg trenger bare noen som er lik deg. Du hadde meg på her.